Invernal Arnaus, Nani Antare, Kasper Sprebsta, Nummer 10, Nicolai Kluse, Nummer 33, Kevin Kallegård Dyrhøj, Nummer 4, Peter Berg-Vesta, Nummer 6, Eivind Rav Harstad, Nummer 45, Ruben Slutås Støven, Nummer 77, Peter Lundberg, Nummer 8, Ole Martin Lingstad Hallås, Nummer 11, Idar Vangen Lysgård. Så har vi hjemmelaget som stiller med følgende 11. Nummer 1, Fredrik Sørensen Bergfly. Nummer 2, Håkon Ødegaard Kjørvik. Nummer 4, Lian Kondor. Nummer 5, Sivert Nørheim. Nummer 23, Svein Erik Lundgren. Nummer 10, Herman Steven. Nummer 21, Erik Løs. Nummer 95, Vegard Fosetter Kruse Ellingsøtter. Nummer 8, Tømme Kanesje Andresen. Nummer 11, Henrik Larsen. Og nummer 14, Knut Stjernberg. Egens nummer 3, en Martin Kristiansen fra Nordlandet. Han Simon Sandvik fra Ernesvågen. Han Benjamin Andersen Bavarmi fra Treff. Og da ønsker han alle sammen en god kamp.
Scheiße. Spilt i 7 minutter 0-0. 7 minutter 0-0. Ti minutter spilt, 10 minutter og 0-0. For nye sjåarar. Virker chatten, skal jeg tro. Det er mulighet til å chatte. Skriv melding oppå.
det er noe skjevt med stativet her i dag. Skal vi se her. Litt skakt og skjevt. Merkelig fenomen. I denne vinkelen her så er det vannrett. Men hvis vi drar det til siden sånn, så blir det... Ja, filleting. Skunter du? 12 minutter 0-0. Oi. Straffespark. Straffe til. Det som svarer vel. Det likte vel publikum her borte, ikke? Spørs det. Ja, da var det 1-0 etter 13 minutter. 1-0 på Vestnes Varefjell. 13 minutter. På straffespark. Altså 1-0, 14 minutter her nå. Stavern, 17-1-0, Råfjell, straffespark. Jeg hørte dere sikkert, Amund Stavern skårer på straffespark.
Vegard Eliksøv er nummer 95 i bildet. Hvor er ball der? Minutt, 1-0 til Vestnes Barfjell på straffespark. Staven skårer på straffespark. Ja, där är bollen. Ja. Då är det en situation här, ja. Ja, där fick jag loftet. Tre mot en. Ja, 15 år har gitt. Det er ikke dårlig det egentlig. Chat-mulighet, noen som kan sende melding. Tør å sende melding. Jeg var ikke sikker på om jeg slo på eller ikke. Der kom lyset på. Lyset på stadion, men det forandrer ikke på bildet, tror jeg. Og regnet strømmer på.
Ja, det fine med Huawei Pro 30 er at den er vanntett. Det er en fordel. Er det Huawei eller Huawei? Sorry, jeg kan ikke uttale sånn. Pro 30, tror jeg. Nå må jeg følge med her. Sjåra, ja. Og det er 1-0 til Vestnes Varfjell. Og straffespark. Og det er spilt i 22 minutter første omgang. Og Stavem skåra på straffespark. Huawei. Tre minutter, 1-0, Vestnes Varfjell. Mot Eide. Ganske skakt og skjevt der bildet egentlig nå. Det får bare være bra nok. Ja. Nå er det 1-1. Etter 24 minutter spill. Skåra Eide. Der utlengen hentere ut. Brakstad. Eide. Ant Erik Brakstad. Sånn skulle egentlig være, men jeg forstår ikke hva det er med stativet mitt, altså. Det er vinkel, eller kanskje det. Vestnes Varfjell. Der satt den den gitt. Ja.
Også. Ja. Santen tømmer. Den faller fjerde gang på 2-1. Hørte du sikkert, Tommy. 2-1. 26 minutter. Fantastisk. Det blir en ny inspirasjon. Hva som skjer? Der satt han igjen. Sånn skal det gjøres. 2-2. 21 minutter. 2-2. Eide skårer. Etter 27 minutter. Hei, det ser jeg her. Da er det 2-2. Utrolig vi har gått inn her med oss. Synes det er feil. To skal bli veldig mye mål, kanskje, enn den kampen her. Liksom skåret kvar sin nå. Skal vi se her. Nå kan jeg følge ballen her. Hör som Der er ballen. Nå skal jeg, det er snart et bytte, tror jeg. På Varfjell. Ser det så det blir et bytte snart. Utifra det jeg kan slå ned på benken her. Så. Yeah.
räddning. Jag fick en Sivert som visar sina keepertalenter. Nu är det bytte på gång här. Ja, de har bytte. Det är 33 minuter, 2-2. 33 minuter och 2-2. Två, 33 minuter. Jag vet inte om jag hör det. Gott. Ja, ja. Där var en möjlighet. Gult kort till Toto. Oj, jag snappade nog. Åh! Du såg här. Kolla, jag tänker det här. Ska vi bytte på. 2-2, 36 minuter.
var fin. Det var inte så bra, men gott tänkt. Yes, no, no. Sätter skakt och skärt skulle egentligen vara sånt. Märkliga här med stativ idag. Det ser ut som Eide vill mest. Akkurat nu. Ja. 39 minutter og 2-2 til nye sjåarer. Det var ikke så mye sjåarer egentlig, men det blir jo lagt ut på YouTube dette her, så kan vi se senere. For meg er det enklere å sende direkte, for da går det rett på YouTube. Slipper å laste opp på nytt. Ja, ja. 43. Nei, 41 minutt. 2-2.
vad sa bilden och sånt. Parti 4 minut 2-2. Kommer vår fjäll. Nyligens. Där. 2-2. Vår fjäll. Eide 2-2. Och då är det pause. Vi är tillbaka om 13 minuter.
Står på lyd her, jeg er ikke noe det vel. Står på lyd her, jeg er ikke noe det.
Blir det noe da? Ja. Nå, nei! Er det det? Nei, det var ikke det. Det var ikke mer. Nei da. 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 Så sånn at det er lyd på. Hæ? Det er lyd på. Men hvis det ikke feil at det er å høre folk på. Der ja, 15-20 år da. Da er det andre omgang da, og 2-2. Varfjell Eide, 2-2. Sivertsen i aksjon. En like som jeg gett.
Gracias. Ja, det är bra. Då är det tomt nu. Skade där borta. Ramla över murkanten där kanske. Ser ut som hon är tillbaka på banan. Han är skadad från före en Tommy. Så. Första. Tjue sjåra nu. Det har hjälpt lite att få det på Twitter i armen. Ja, då. Oj. Det såg ut som gult kort. Ska vi se vad som sker. Det är alltså 4 minuter i andra omgång. 2-2. Och det är Eide de spelar mot. Barfjell mot Eide. Nye reklameskilt på andre siden her, bare Gjerde, Gjære, Total Elektro Vestnes Brygge.
Ja. 7 minutter i andre omgang. Og 2-2. Thank you.
2-2, 12 minutes. Nu är det bra keeperarbete där borta. Two, 16 minutes. I andra omgång. För den som inte. Det står att det är första omgången, men det är en liten glipp. Thank you.
Ja, 17 minutter 43 sekunder. 2-2. For å være helt nøyaktig. Det skjedde noe med lyset på, jeg drar og zoomer her, for å se. Ikke hva som skjedde. Det er automatisk. Stop, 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 stop.
Ja. 22 minutt. 2-2. Andre omgang, altså. Egentlig bedre lys, tror jeg. Nå. Men det er jo nye lyskastere her. Ja, det var litt skade. Jeg vet ikke om hun var lite. Okay. Ja. Oi. Ja, ja. 25 minutter, 2-2. Fortsatt. Mye publikum i dag. Som møtte opp. Ser du? Bytte, ja, inn nummer 16. Hvem det er nummer 16? Den gikk ut. Ok. Ja da. 26 minutter, 2-2. Ja, først er hvem som får 3-2 først. Hvis det i hele tatt blir flere mål. 30-20 år, ja, det er jo ikke verst bare det da. Det ble betydelig flere når Twitter-meldingen kom, ja. Da var det 27 minutter.
og 3-2 til Vestnes Varfjell. Det er stor glede for de mange fremvåtte tilskuerne. Det var stor inspirasjon. 28 minutter. Treneren. Fornøyd. Med det. Til Vestnes Varfjell. Spilt i 29 minutter i andre omgang. Og nå vil altså Eide sikkert ønske seg sikkert en utligning her. Det er jo en jevn kamp dette her da. Så det... Der fikk de barnen vekk. De gjorde det. Og der skjedde det noe. Det var et annet lys på stadion nå, ja. Der kom det nye lys. Jeg kaller det lyskasterne, eller flom. Det lyset. Altså 3-2, 32 minutter i andre omgang. 32 minutter i andre omgang, 3-2. Da skal Varfjell foreta et bytte. Ifølge Connor.
Meget god belysning nå på stadion. Merker jeg på filmen. Minutter, 3-2 til Vestnes Varefjell. Veldig hyggelig resultat så langt. Men det er en jevn kamp, og ting kan skje. Der, Tommy som... prøver å gi en passning framover til... Breidien. Ja, jeg prøver seg på chatten. Det er bra. Det virker nå den jeg har fått til det. Dette var for noe jeg skjønte noe gjør. Merkelig system. Som en straffesport, det er det. Ser ut som det er avverget, ja. Sek 36 minutter, 3-2 til Vestnes Varefjell. Og dramatikk nå. Jeg skjønte ikke helt hva som skjedde der, men... men det ser ut som Eide har lyst på et mål til. Ja. Det er altså 37 minutter, og 3-2 til Vestnes Varefjell i en
Spännande kamp. Ser du så varför vill gärna få med mål här. Dove giocano? Cosa c'è? Nej, jag glömmer att filma här. Gunnar så ju. Ja. Nu. Nu var ni. Det är 9 minuter. 3-2 till Varfjäll. I andra omgången. Det står första omgången på texta, beklagligvis. Där. Vi så. Vad som sker. Ja. Briljant. Lite uenighet här. Det är ju helt säkert blivit ett nydligt lysanlägg här. Från sist. Det var ju en fryd att filma i sånt lys. Där ja. Nummer 95, Vegard Ellingsæter. Vad sker?
Fikk en litt langt framme. Ja. Og så nå. Ja, då är det alltså 44 minut och 3-2 till Vestnes Varfjell. 44 minut. I andra omgång, ja, väl att bemärka. Och Eide har lyst på ett mål till där ute. Det gikk ikke der, i alle fall. Det går mot slutten av denne kampen her. Det er vel lagt til litt, kanskje. Men det er... Der er spilt i 45 minutter i andre omgang. Så det spørs hvor mye han har lagt til. Så da ser det ut at... at det legger seg. Flere som får guldkort her, ja. Vi har spilt i 45 minutter og 46 sekunder. Det blir helt sikkert lagt til, spesielt etter dette siste opplegget der. Men... Så på klokka nå, dommerne, det er spilt i 46 minutter og 28 sekunder, og det er 3-2 til Vestnes Varfjell. I andre omgang, ja, riktig nok, som jeg har sagt. For nye sjårer. Og... Oi. Så då är det spelt i 47 minuter. Ja, i chatten önskar de scoring till Eide. Det kan ju ske. Jag tror domaren har lagt till en god del. Der sikrer han Siverts, men det er skade på to spillere, ser du til. Keeper som er skadet. Men det var jo sikkert, han offret seg sikkert i situasjonen der. Ja, takk for det, kvalitetskommentator, ja. Takk, Emil.
Ja då. Nej, men nu får vi se. Vill nog bli lite längre. Jag tackar dig 31 åren. Ja. För att vara med nästa helg så blir det Tomrefjord. Jag kommer att ta direkt sändning från Tomrefjordstadion nästa helg. Och så kommer vi att fara till Rekdal 11 september och filma 50 divisionskamp uppgör. Eller jag vet inte om det är på Rekdal. Jo, jag tror det är på Rekdalstadion, ja. Jag har hört rykte om att Kjetil Rekdal och Bernt Hulsker ska delta på den kampen. Men här är det alltså då här är det här och nu. Och det är alltså 49 minuter. Jag har lagt till 4 minuter till då. Men det är riktiga domaren. På grund av alla ting som har skett. Ja. Här blåser han. Publikum är väldigt förnöjd. Detta var en viktig seger för Varfjell som möter Tomrefjord nästa helg. Och då blir det alltså direkt sändning. Blir det direkt sändning. Publikum är förnöjd här och reiser hem med en god følelse. Och så då är det alltså slut och det är alltså 3-2 till Vestnes Varfjell. Enig med dig, Emilia, kommentator på högt nivå. Väldigt bra. Väldigt bra. Jag var inte så tullig idag som jag brukar vara. Så men jag prövde att skärpa mig lite då. Så då ser vi alltså folk går hem här nu. Förnöjd. Jag väldigt, kan höra glädesutbrudd i garderoben där borta. Så sånt ser det ut på Vestnes idag. Vi ser Vestnes kirke här borte och den eminente Kjell-stasjonen på Vestnes här. Här är tillbud på diverse ting idag. Hamburger och forskjellige. Så ta en tur på Kjell. Det är super bensinstasjon. Ja, varsågod, Oskar. Det var ju artigt med en seier då. För oss att filma med. Nej, det är bäst att komma så här igen och sätta på kaffe igen. Vi snackas nästa gång. Hvor jeg slår av her nå, jeg glemte meg.